Det krangling om et eller annet. Og det jeg måtte huske tydelig, er at han drar mamma etter hestehalen bortover gangen hjemme hos oss. Og at jeg åpner døra fra mitt soverom, som da liksom møter hele gangen, og der stopper det opp. Han står bak henne og løfter henne opp, der hun sitter på gulvet etter hestehalen. Og så husker jeg at hun roper, vær så snill, ikke foran Marius. Vær så snill, ikke foran han. Stefan min hadde jo allerede veldig, hva skal jeg si, ustabilitet, og da hver gang det skjedde noe, liksom, så var det bare sånn rett til vold. Ukes tid før jul, så brygger det opp til en slåsskamp. Jeg spruta for eksempel litt vann på nabojenta. Vi lekte jo, og hun ble litt sånn lei seg, og så gikk hun inn. Og så på kvelden så sto jeg opp mens jeg var oppe i lufta. Og da hadde han fått en eller annen beskjed fra mammaen til den jenta. Og så husker jeg at kjæresten til mamma klasker ordentlig til henne. Midt i trynet. Og jeg sitter i sofaen og ser på. Og så kom han til oss og bare banket alle opp. Ofte så skjedde det at hvis vi tråkket feil, så var det mamma som ble banket opp. Hva gjør det med et barn å oppleve at en omsorgsperson utsetter den andre omsorgspersonen for vold? Jeg stenger helt av, og så har jeg ett valg, og det er å ta den kjøkkenkrimen som ligger på bordet, og gå imellom. Dagen etter så hadde på en måte jeg forstuet fot, og mamma og de hadde blåmerker og sånn. Og vi vet at det er minst like skadelig som at barnet blir utsatt for vold selv. Nå er det nok. Nå skal du dø. Det her skjer aldri igjen. For han slo mammaen min, og det gjør du bare ikke. Av en eller annen grunn så velger mamma å komme fra bak meg og bare holde rundt meg og si det er ikke verdt det. Og jeg tror aldri jeg har vært så sint på hun, men jeg har aldri vært så glad for at hun der og da klarte å sette noen grenser og vise noe respekt. Vold i nære relasjoner er jo et veldig stort og sammensatt problem. Og for dem som vokser opp med det, så er det en ekstra dimensjon, vil jeg påstå. Det startet da jeg var såpass lite at jeg egentlig ikke hadde språk for å sette ord på det, eller føle så mye rundt det. Jeg har jo et første minne, selv om jeg ikke vet egentlig når det startet. Så ble jeg utsatt for seksuelle overgrep av en i nær familie. Og det begynte første halvåret etter at pappa døde. Da var jeg 5 år gammel og var på sommerferie hos besteforeldrene mine. Min mamma var en veldig hardt arbeidende dame. Hun var mye på jobb, og jeg var mye hjemme. Så han skulle begynne å passe meg når hun var på jobb. Og han var en ålreit fyr, egentlig, til jeg ble alene med han. Kjæresten var snill når han var snill, og så var han et helvete når han var et helvete. And coming home from, I don't know, hanging out with my friends or something, and then witnessing that he was drinking and realizing, oh no, if he's drinking, that means later on there's going to be trouble. You know, as the evening approached, he starts calling my name. I've just eaten this plate, I want you to clean this plate. And if while you're cleaning it, you might throw it on the floor and break it. And you have to sweep it up and you'd scream at me. Kan kjenne det nærmest på lufta, ikke sant? Kommer inn i huset, og så merker du, nå ligger det her. Og det er jo den her latente volden, som vi kaller det. Det at volden hele tiden ligger der som en trussel. Det har aldri på en måte vært slaget eller klypa eller de greiene der som har vært vanskelig. Det er frykta for hva som skal skje når han dukker opp i rommet som har vært vanskelig. Satt jeg i badekaret for eksempel, så kunne han komme inn og sette på glovarmt vann sånn at du brant deg. Altså, han kunne legge hånda foran munnen din når du sov, du fikk ikke puste, så det var mange sånne ting. Jeg kan ikke huske at jeg tenkte eller skjønte at det var galt. Men det tror jeg er eneste gangen at jeg kan huske at sinne fikk lov til å komme ut, da. Det er vel sjokk av noe slag, pluss at jeg ikke skjønner. Jeg skjønner ikke hva som har skjedd. Jeg skjønner ikke
hva det her er. Og så kan jeg huske en følelse av at jeg var ordentlig redd. Skikkelig redd, og at jeg tenkte, hva var det her? Fra gammelt av så forbinder vi jo vold med fysisk vold. Slag, det å bli banket opp og bli slått. Men volden er jo så veldig mye mer enn det. Og den vanligste voldsformen, det er jo psykisk vold. Det finnes på en måte ikke vold uten psykisk vold. Sier du noe, så blir det enda verre, på en måte. Det var en av de første beskjedene jeg fikk. De truslene at jeg ikke skulle si noe, var fordi at mamma hadde det så fælt allerede. Men jeg var veldig sånn opptatt av at det ikke skulle være galt, for jeg trodde det var min feil også at pappa døde. Så det her var bare en sånn der, det ble så tett. It's just a lot of fear that was there, because he would constantly say, if you're not willing to do what I want you to do, I'm going to throw you out of my house. Vi følte at vi tråkket på spiker dagen lang, liksom. På et visst point hvor det ble så ille at vi måtte sove med kniven i puta, for han nekta jo å dra. Forebygging er jo kjempeviktig. For det er jo sånn at hvis du selv er utsatt for vold som barn, så er sannsynligheten større for at du enten selv utsettes for vold som voksen, eller at du utøver vold som voksen. Og jeg husker at jeg gikk i kjelleren da som 15-åring. Jeg tenkte at, ok, så jeg kan aldri få barn, fordi jeg kommer til å banke ungen min. Altså, det er det som kommer til å skje da. Og jeg gikk lenge med det i huet, at jeg aldri kunne hverken bli mamma, eller få en familie. Når jeg kanskje begynte å føle på noe av det samme, så tror jeg det ble en av de sånn, oi, pass på nå. For hva skjer når du er sint? Jo, da finner du sikkert en kniv, og så tar du livet av noen. Men jeg brukte ekstremt mye energi på å ikke ha følelsen av sinne, og ikke vise sinne. Det er bedre å smile og late som, og jeg tror jeg ble ganske god på det. Sånn at i stedet for å bli sint, så smilte jeg. Og i stedet for å liksom bli sur i situasjoner, eller reagere med sinne, eller altså den ubehagsgreia, så feika jeg det til, og lærte meg selv å feike det på automatikk, at da er det en maske med humor, klovn, sirkus. Fikse situasjonen, på en måte. Jeg var så redd for å bli han, da. Så kom jeg til en mann som jeg traff, som er en ålreit fyr, men veldig streng, kan man si. Han har mange ting som hvor man begynner å sette regler. Du får ikke lov, du skal ikke gjøre, du skal være inne, får ikke gå ut, altså de tingene der. Men igjen så tok jeg det som kjærlighet. Når folk bestemmer over det, så er det en form for kjærlighet. Det endret på en måte det indre kompasset ditt om hva som er rett og galt, hva som er greit og ikke, hva som føles trygt og ikke. Altså hvis du har blitt utsatt for vold fra din omsorgsperson, så forbinder du også omsorg med vold. Det er jo veldig sjelden at man går inn i en relasjon, og så er det fullt voldsregime fra dag 1. Alt det her skjer veldig gradvis. Først så var det jo greit, og så begynte det så smått å bli at han ble mer kontrollerende. Alltid skulle ha kontroll på hvor jeg var, og ga meg innetider. Where are you going? Who are you talking to? Why do you have to go to Tesco at 7 o'clock at night? Are you meeting someone? Det var egentlig bare jobb som var en gyldig grunn til å ikke være hjemme til slutt. And even trying to make friends with people from the mosque, even that wasn't allowed. Nothing I said mattered, and I was just there to provide sort of food, produce babies, and have a place for him to come, eat, sleep, and then go. Så begynte volden ganske fort, egentlig. Det var på en måte alltid en pakke. Først at man måtte gå på eggeglass og passe på ikke at man gjorde noe galt. Men det var alltid noe han ville ta meg for uansett. Begynte det jo med slag, at jeg måtte knytte hendene på ryggen. Det var veldig mye av det samme, sånn at jeg visste
hva som kom når det begynte. Ofte at han satte seg på en stol og skulle få meg til å gjøre ting med han, seksuelt. Og at han ofte avsluttet det i sengen da, med voldtekt. Han pleide også å ta meg til speilet, ofte etterpå, hvor jeg skulle stå naken og se på meg selv og si stygge ting til meg selv. At det var min skyld, at det skjedde, at jeg var ekkel, at jeg fortjente det, og at jeg bare var en byrde for alle andre, og han var den eneste som brydde seg. Man internaliserer det til slutt, og det også gjør jo at det veldig vanskelig for mange å gå, fordi man til slutt så hjernevasket at man tenker at det her jo det jeg fortjener. Underveis så fikk man jo også trusler om hva som ville skje hvis jeg fortalte det til noen. For eksempel at han kom til å binde meg fast og hente søsteren min på skolen og voldta henne foran øynene mine. At han ville utsette foreldrene mine for en ulykke. At jeg aldri kunne gå på jobb eller skole igjen. Og at han hadde folk over hele verden som kom til å finne meg. Vi vet jo at det å bli utsatt for vold i nære relasjoner veldig skambelagt for den som utsettes for det. Og det jo det som skiller det fra annen type alvorlig kriminalitet. Det jo det at de som utsatt for det, også skammer seg. Voldsutøver ikke bare voldsutøver. Voldsutøver også kjæreste, ektefelle, venn. Og man har også positive følelser knyttet til dem. Eller til sin seksuelle overgriper som man har en nær relasjon til. Jeg merket at han ikke lenger var så interessert. Så jeg sto faktisk i en situasjon der jeg på en måte følte meg litt dumpet av en overgriper. Jeg kan sammenligne det med en kjærlighetssorg. At jeg var sint, og jeg var litt sånn rådvill. Ville egentlig bare dytte han på en måte og spørre hva problemet. Og de motstridende følelsene der veldig vanskelig for den utsatte å forstå og akseptere, og ikke føle skam rundt. Ja, da så jeg jo fortsatt den skammen, den skitten. Jeg hadde en sånn følelse av å være skitten, være brukt, være litt sånn til overs på en måte, gått ut på dato. Og hvis da overgriper eller utøver stopper av seg selv, så vil det igjen bli veldig vanskelig at da var det ikke den utsatte som på en måte satt sluttpunktet. Det skjedde ikke på den utsattes premisser. Og det også blir vanskelig. Jeg hadde ingen verdi hvis jeg ikke hadde en funksjon eller en rolle. Og det kan godt hende at det derfor denne følelsen av å måtte spille en rolle eller være noe, skape noe, at det var det som jeg tenkte at det kommer til å gi meg en følelse av verdi. Jeg tror de fleste lærere har opplevd meg som høflig og vennlig, mens dem som har opplevd meg som bråkete, eller klovn da, jeg har fått høre mye sånn, ja, du klovn i klassen, så har nok det handlet om usikkerhet, sinne og frykt. Jeg utgir meg for å være veldig blid, glad, sprudlende, ha godt humør, gjøre de tingene der, fordi at ingen skal komme under overflata. Og den maska jeg bært i mange, mange, mange år. Jeg fylte livet mitt med masse. Jeg drev med friidrett i 4H. Jeg spilte fotball, jeg danset ballett, jeg begynte i kor. Jeg sørget for å være opptatt og flink. Jeg var sjelden hjemme fra skolen og var syk. Jeg dro alltid på trening, veldig sånn pliktoppfyllende. Skulle liksom ikke ligge nede da. Altså når jeg har vært redd for at jeg ikke har gjort leksene, eller at jeg faktisk ikke kan faget, eller jeg faktisk ikke har fulgt med. Så i stedet for å bli sint og gå i diskusjoner, som jeg går gjerne i en diskusjon, men da når det har handlet om litt sånn urettferdighet og sinne, så har jeg heller blitt enda mer klovn. Så jeg har blitt enda mer spilloppmaker. Mamma sa sånn, hun hadde nesten lyst til å si at nå må du legge deg på sofaen. Du har feber, liksom. Du får ikke lov å dra på trening. Men jeg dro uansett.
Det var akkurat som at det ble en sånn avhengighet for å holde tanker og følelser på avstand. Rusa meg med å være aktiv, sånn at jeg sleppte å kjenne etter. Og så følte jeg meg verdifull hvis jeg gjorde noe, da. Hvis jeg var best på håndballaget, eller hvis jeg gjorde det best på skolen, eller... Så jeg ble veldig sånn prestasjonsfokusert, da. Og tenkte at da kommer noen til å bli glad i meg. Og det er vel noe av det som kanskje er det tristeste, synes jeg, med å tenke tilbake på skolegang spesielt. At var det virkelig ingen som så at jeg trengte å bli sint? Og i stedet så fikk jeg bare tilbakemelding på hvordan jeg ødelegger for alle andre ved å lage lyd og ta oppmerksomhet og være en klovn, da. Mens det for meg handler om er at jeg er så sint at jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Og det er ingen som ser det. Jeg hadde ingen kontakt whatsoever med hva som skjer inni her. Jeg kjørte på og ga alt for å ikke føle meg dårlig. Traumereaksjoner, det er så mangt. Og jeg skjønner veldig godt at man gjør alt man kan for å slippe å kjenne på de følelsene. Det er en overlevelsesmekanisme. Den kan pågå i årevis. Vi vet jo at det gjennomsnitt tar 17 år før man forteller om et overgrep. Jeg tenker det er en dobbel ensomhet ofte fordi voldsutøvere prøver gjerne å isolere dem som utsettes. Men de utsatte selv også isolerer seg jo fordi da kan det være lettere, men mer ensomt selvfølgelig, å være hjemme og si nei til ting. Ikke være nødt til å late som at alt er bra hele tiden. Det var jo blant annet en gang jeg var ute og spiste med pappa og stemoren min. Og da hadde jeg et blåmerke på leppa som jeg hadde prøvd å sminke bort. Men tydeligvis hadde jeg ikke fått det helt bort. Så han spurte jo om det var noen som ikke hadde vært snill mot meg. Og så på den tiden så jobbet jeg i barnehage. Så jeg sa jo at jeg hadde fått en spade i leppa av et barn, for det kunne jo skjedd. The next morning my father would have this massive hangover, maybe puking his guts out in the bathroom, but we don't talk about it. And that was the most difficult aspect. I genuinely don't know what to do because I'm 19, I have no money, I didn't really have any friends that I could turn to, and it's very difficult to explain my culture to my friends, and they're not going to get it when I don't even get what I'm going through. Også flere som var irritert på meg flere ganger, fordi at jeg plutselig ikke kom på avtaler, at jeg ikke dukket opp i bestevenninnen min sin bursdag. Det er jo sånn jeg aldri ville gjort ellers. Altså, det kan være vanskelig faktisk å skjule det da, i tilfeller med fysisk vold, men det er jo også mange som får mange fysiske reaksjoner på den psykiske volden som de utsetter for, eller det voldsregimet de lever i. Man kan gå ned i vekt, man kan gå opp i vekt, man kan se på folk at de ikke har det bra, og da er det klart at da er det mye som skal til, det er mye energi da, for å late som, og prøve å fremstå som at ting er greit hjemme, når det ikke er det. Den ensomheten gjør at jeg opplevde en ekstra skam, fordi jeg klarte ikke å formidle hvorfor jeg hadde det sånn som jeg hadde det. I would feel that there was an isolation because I wasn't allowing myself to be vulnerable. If I was going to allow myself to be vulnerable, there was a chance of getting hurt. Da satt jeg en barriere imellom som gjorde at jeg i hvert fall ikke ble skuffet. But at the same time, if I allowed myself to sit still long enough, I would feel the loneliness. Du har bare lyst til å bare rope hjelp, men du klarer det ikke på riktig måte, så derfor blir du heller distansert og trekker deg unna. Og ikke stole på noen er jo fryktelig ensomt, og i hvert fall når det er den du deler seng med og skal... Ja, i den situasjonen så tenker man jo at en person skal du dele livet med også. Men det som ble mest synlig for meg var jo dette med min mann og vår intimitet. Så husker jeg at jeg var veldig redd for at han skulle merke at jeg var blitt misbrukt da.
Og kjente at den frykten som jeg hadde hatt da jeg var liten, den var tilbake konstant. Jeg følte at jeg ikke kunne være meg selv. Jeg følte at jeg på en måte bedro han uten å bedra han. At jeg visste ikke hvordan jeg skulle si det. Det føles jo helt forferdelig, fordi du vet på en måte i den voksne delen av deg vet at det her er en ok fyr, han er hyggelig, han er glad i deg, du klarer liksom å rasjonalisere det, så lenge du på en måte har det overskuddet. Men når det forsvinner, så blir han, som egentlig alle andre er vært i en sånn relasjon med, kan bli et monster, bare på en måte på et sånn blunk da. At for at jeg skulle klare å bli tent, så måtte jeg fantasere om det som skjedde da jeg var barn. Og det var så vondt. Og det kunne jeg ikke si da. Og det kunne jeg ikke si til noen. Det føltes så liksom, hvordan skal jeg komme ut av det, for sånn vil jeg ikke ha det. For jeg skjønte jo da at dette er jo feil. Dette er feil, det er ikke sånn det skal være. Jeg vil si jeg ble en liten redd jente som trengte bekreftelse hele tiden for at jeg var verdt noe. Men da på sånn helt bagatellmessige ting som egentlig ikke hørte hjemme at jeg skulle sette med foten på. Nei, det kunne være alt fra at han kunne ha glemt å kjøpe rundstykker, og da var ikke jeg verdt noen ting, for det var det jeg sa at han skulle gjøre. Sant? Eller positiv oppmerksomhet kunne være like truende som ikke positiv oppmerksomhet. Fordi jeg var helt sikker på at det som skjer nå, er at jeg egentlig blir misbrukt igjen. Jeg bare vet ikke at det skjer, for det har jo skjedd før. Så jeg valgte til slutt å forlate. Det var det eneste jeg kunne gjøre. Men jeg prøvde veldig hardt, men jeg skjønte at Det her handlet om at noen har blandet seg inn i dannelsen av din seksualitet. Spesielt da hvis du har opplevd det her som barn, så har du egentlig ikke noe forhold til din egen seksualitet før du på en måte opplever et overgrep. Så din seksuelle reise, hvis man skal kalle det da, startet der. På en måte det du forbinder også med da opphisselse, vil blandes inn i det. Og selvfølgelig er det utrolig skamfullt å kjenne på. Det vi snakker om med nære relasjoner, det er så komplisert, det er så mange sammensatte følelser som gjerne er veldig motstridende, og som også gjør det at den voldsutsatte ikke tør å snakke om det, og ikke tør å be om hjelp, fordi det føles feil på så mange måter. Vi må kunne snakke om det, vi må kunne snakke om alt. Noen dager etterpå så ble jeg lagt inn på sykehuset på Ullevål. At jeg hadde veldig store smerter i magen. Jeg ringte en kamerat av meg fra et helt annet sted i landet og sa at jeg har et problem, og nå trenger jeg hjelp. Fordi samboeren min kommer til sykehuset, og han kommer dit for å drepe meg. Hva skal jeg gjøre? Han legger på med meg, og så ringer til sykehuset. Og forteller at de har en pasient som har gjemt seg på en avdeling, og at hun er der og gjemmer seg for samboeren. Men jeg hørte jo først skoen hans utenfor, at han gikk frem og tilbake for å se etter meg. Men så visste jo ikke jeg at etter det her så hadde de stengt avdelingen, så jeg ble jo bare sittende inne på det rommet. Og så banket det på døren, så jeg bare presset alt jeg kunne, for jeg trodde det var han. Men så er det en kvinnelig stemme som sier at det bare er henne, og om hun kan få lov til å komme inn. Jeg spurte hun hvorfor jeg var redd for han, og viste meg, vi gikk inn på sånn hjemmeside til krisesenter, og leste litt, og veldig godt, men veldig skummelt å snakke med henne om det. For da, nå visste jeg at nå må du gjøre noe med det, for nå er det faktisk noen som vet det. Main reason I left him was because he forced himself on me twice, and
that was the reason when I just thought, right, that is it. I am not going through this anymore. So I decided, right, that's it. I'm just going to pack my bags, get the kids in the car, and I'm just going to drive up. And so that's what I did. And since then, I just fought to be my own person and do what I want to do. Det var noen som mente at det var gunstig, og ja, du må anmelde det, hvis ikke så kan det skje igjen. Og så var det også noen som mente at det veldig belastende. Familien din kan bli splittet. Altså tok en litt mer sånn, en sånn tilnærming. Og det var på en måte bra, for det gjorde meg sint. At noen sa til meg at du må fortsatt ta hensyn til andre. Det veldig belastende å anmelde det. Det også veldig belastende å bli utsatt for overgrep. Så jeg tenkte at det kan jo ikke bli verre. Jeg måtte vende alle steinene da, inni meg, for å få tak i de følelsene og de opplevelsene som jeg hadde hatt da. Så jeg ble tvunget til å måtte fortelle om det, og det hadde jeg aldri gjort før. Så fikk jeg jo en datter. Da hadde jeg et ansvar for henne, og jeg var også klar over liksom, at jeg må ha det bra for at jeg skal være i stand til å ta vare på henne. Så forhåpentlig så var det kanskje noe sånn morsfølelse som jeg heller ikke skjønte hva egentlig var for noe, at det handler om å bekymre seg for noen og være i stand til å ta vare på noen andre. At jeg begynte å få noen signaler om at hallo, du må gjøre noe for å ta vare på deg selv, for eksempel. Men det var vanskelig, kjempevanskelig, spesielt å begynne med. Det var nesten vanskelig å liksom, ja, jeg kan på en måte ikke gjøre sånn, fordi jeg kan ikke bli han da. Jeg ønsker ikke å være han, jeg kan ikke bli sint, jeg kan ikke bli noen ting. I en alder av 35 så er jeg fortsatt usikker på grensene for sinne. Og så har jeg bestemt meg for å jobbe med det, og begynt å jobbe med det. Og få liksom god hjelp og backing, både fra dyktige fagpersoner, men også fra liksom de nærmeste. For jeg er rett og slett usikker på hvordan oppfattes jeg når jeg er sint, hvordan ser jeg ut når jeg er sint, er det kroppsspråk, mimikk og alt sånt. Og da samtidig få hjelp til å skille mellom irritasjon, frustrasjon, sinne. For det er vel det jeg sitter igjen med i dag, at jeg ved å låse helt ned og aldri bli sint, så har alt som er ubehag, det har blitt voksen sinne. Sånn at det der jeg har begynt å liksom plukke litt sånn, frustrasjon, det har jeg mye av. Frustrasjon, ja, det er greit å ha. Så det er lov. Alt har blitt gjort for datteren min, egentlig, i bunn og grunn. Hun er den viktigste versjonen for meg. Hun kommer alltid til å være det. Jeg må være den beste versjonen av meg selv for henne. Hun bidrar hele tiden, hver dag. Det gjør hun. 6 måneder etter at jeg hadde anmeldt saken, så var jeg fortsatt sånn, nei, det her skal ikke påvirke meg, jeg trenger ikke å snakke om det, det går fint, alt går bra. Men så hadde jeg jo den fysiske knekken som jeg fikk, og da ble jeg også dårligere psykisk da. Så til slutt så tok jo mamma meg bare med på akutten, og sa sånn, nå skal du hit. Og det gjorde jo at noen andre kunne fortelle meg at du har det ikke bra. At jeg slapp liksom å gå og si det selv. At noen andre kunne se meg og si, det her skal du ikke tåle, det her skal du ikke klare, og i hvert fall ikke alene. Men jeg måtte jo på en måte gjøre det alene, fordi at jeg stolte ikke på noen. At jeg skjønte at jeg kan ikke jobbe 100%, så jeg ble 50% ufør. Det var et nederlag, og da tok jeg kontakt med støttesenteret mot incest. Så da gikk jeg der. Der hadde de selvhjelpsgruppe, gikk til psykolog, jeg gjorde litt forskjellige ting. Jeg har gjort så mye forskjellig, at jeg vet ikke hva tid egentlig alt kom, men det var noen damer der som hadde en psykodramagruppe. Og da fant jeg, tror jeg, en nøkkel til å bearbeide alt det som jeg ikke hadde ord på. For jeg har alltid vært flink til å snakke. For etter at jeg hadde begynt å grave inn i meg, så fikk jeg mer og mer lyst til å liksom gå og på en måte praktisere det jeg hadde lært på upolert, som til å begynne med var bare sånn skrivekurs, og så ble det til et prosjekt. Og gjennom det prosjektet, fordi vi står på scenen og forteller personlige historier,
så følte jeg at det var en sånn dyp terapi, hvor hver gang vi fortalte våre historier, så gikk jeg inn igjen. Og bearbeide mye på å sortere det, og si det høyt, sånn at jeg hører hva jeg tenker. For at det skjer så mye inni her som, altså, hva er det jeg egentlig driver og baler med nå, og bruker mer kroppen som et verktøy. Kroppen som et verktøy til at den faktisk begynner å fortelle deg noen ting. Og så fikk jeg på en måte instruktørene som vi har. Og når de satt og hørte på oss, det var som, ja, det å dele en vond historie blir så mye enklere etter at man har delt. Men jeg tror at det er kjempeviktig at man ikke føler seg alene, at man treffer andre som har opplevd lignende ting, at man får anerkjennelse, at man kjenner seg igjen. Det er det for alle mennesker. Er du voldsutsatt, så er du ikke bare voldsutsatt. Du er så mye mer enn det. Du har så mange aspekter ved det, men det at du er voldsutsatt, det er en av dem. Og den delen skal man også ha anerkjennelse for å treffe andre som på en måte forstår, da. Eller for å slutte å bagatellisere mine egne traumer, for det er alltid noen andre som har det verre. Og det har kanskje vært det viktigste, det å høre andre si, og det å få en bekreftelse på at, å se hvordan andre blir rørt når jeg fortalte min historie, for eksempel, gjorde jo noe med meg. Og kanskje den andre viktigste tingen er jo da å kjenne på håpet, og vite at det er håp. And it taught me that I need to find the right connection. I need to then, in my life, have the right connections as friends. And it doesn't matter if I have 2 friends, but they need to be the 2 people that I can be my complete vulnerable self with, have no judgment. And having those therapy sessions also taught me that it's okay to be vocal. And in fact, it's a healthy thing to be vocal, because if I don't share my experiences and if I don't start sharing them with other people, the outside world, on social media, then there might be that one person that's thinking exactly the same as me, that they can't share anything. So then I realized that talking is good, and being able to connect with other people and drawing things out from them is making them think, okay, actually talking is good for them, and then they might share an experience with someone else. And we're all slowly talking about our mental health and emotions, and there's a lot of power in that. So having one-to-one therapy, I guess, gave me that insight. You know, connections are important. Gjennom å få snakket med disse folka som hadde kompetanse på området, da, så fjernet de litt av skyldfølelsen og skamfølelsen, for de sa til meg, du er ikke unormal. Du reagerer normalt på unormale hendelser. Da trenger ikke jeg å gå bare på en skyldfølelse hver gang jeg blir lei meg eller sint. Selv om jeg kanskje ikke klarer å håndtere det så bra, så kan jeg fortsatt tenke, nå må du bare puste, det går fint, det er ikke det er noe galt med, det er helt normalt. Det er en stadig læringsprosess som jeg synes er til tider ganske tøff, men som jeg kjenner at gjør noe, for det gjør at jeg forstår også enda mer av impulsiviteten min, da. For det er jo et eller annet med å ikke rømme så voldsomt hver gang det er noe ubehagelig som skjer. Og i hvert fall kunne si at nå har jeg lyst til å rømme. Jeg tror jeg kan bli sint uten at det skjer noe skummelt. Og så får vi se hvor veien ender opp. Det er en prosess. En ting jeg har gjort veldig mye, det er jo det med speilbildet. Hver gang jeg hørte noen si, du er så fin, så sa jeg sånn, jeg sa takk, men så var det en sånn overraskelse. Og jeg husker jeg tenkte, hvorfor blir jeg overrasket hver gang? Jeg visste at det burde ikke være sånn. Jeg burde vite liksom, at jeg er fin, og ikke bli sånn, er jeg det, liksom? Hvis det er dager jeg føler at jeg hele tiden har stemmen hans i bakhodet, som sier stygge ting til meg. Stå foran speilet, helt naken, og så se alt ved deg som du misliker, og du liker. Eller sitte og si fine ting, og kjempe mot den stemmen hans.
At man skal erkjenne det som ikke perfekt, og så skal man akseptere og elske seg selv som man Jeg husker det var så påvirkningsfullt, fordi det sa jeg aldri til meg selv. Jeg sto aldri foran speilet og bare elsker deg og elsker alt ved deg, liksom. Og det var helt sånn, snudde hverdagen opp. Når jeg opplevde at det var på sitt aller verste hjemme, så var det da jeg ble mest stille om det. Og jo mer jeg holdt det stille, jo større ble den vonde følelsen på innsida. A lot of what's happening is because you don't feel safe. A lot of what you're doing is because you feel that if you allow yourself to be vulnerable in any way, you will get hurt. Når jeg begynte å åpne meg, etter hvert som jeg ble litt eldre tenåring, så opplevde jeg faktisk det motsatte, at det jeg trodde skulle være verst, det var å fortelle det til noen. Det jeg opplevde var at det noe av det beste jeg har gjort. Just open up in a small way. Just allow yourself in the smallest of ways to show vulnerability. Jeg opplevde at det å faktisk dele bitte litt av den vonde følelsen, det hjalp veldig mye på. Det aller beste rådet jeg har, det å fortelle det til noen. For da blir det blir mer ekte, og da på en måte ikke noe vei tilbake. Det å få sagt det en gang, det føles veldig godt. Og jeg sikker på at det den eneste måten man kan få hjelp på. Jeg skulle ønske at de som var rundt meg hadde tort å spørre litt mer. Spørre litt mer om hvordan jeg egentlig hadde det. Å ha båret på en sånn hemmelighet eller sånn dette med seksuelle overgrep over så lang tid, når det pakker bort, så det vanskelig å få ta tak i. Det det. I would ask you to have an honest conversation with yourself and ask you, are you happy? And if you're not happy, what are the reasons? Are there things that you wish you could do and you wish you could achieve? And if you haven't done them, then why haven't you done them? What's holding you back? Because the only thing that's ever going to hold you back is yourself. No one else. Og vi kan komme fra et sted hvor det vondt, til et sted hvor det ikke lenger vondt. Og til et sted hvor det godt, og et sted hvor vi har det så godt at vi har energi til overs, og dermed gir vi til andre. Men først må vi gi det til oss selv. Så det med å lytte til kroppen, for kroppen forteller oss ting, og det ta på alvor når det smerter, om de diffuse smerter, eller hva det for noe, og gråt. Det beste jeg har gjort gjennom livet, det å ha gråtet. For det først da jeg har fått ut smerten, og jeg har gitt oppmerksomhet til den delen av meg som har hatt det vondt. Jeg skal være helt ærlig og si at veien ut og veien etterpå veldig tøff. Det umulige tar bare litt lengre tid. Så det noe med å ikke gi opp og ha et håp om at det kan bli bedre, og ikke være redd for at det vil gjøre vondt, for det vil det når du åpner et sår. Det kommer uansett til å bli mye bedre enn som du har det nå. Din verste fiende dine egne tanker om deg selv. Du ikke ubrukelig. Du har verdi for noen, og aller mest så har du verdi for deg selv. Du unik på den måten du unik på, med den bagasjen du har. Og stol på at du faktisk kan gjøre noe med det. Uansett hvor mørkt det eller tomt det, eller hvor håpløst det kjennes ut, for den følelsen har jeg kjent, og den gjør så vondt, så det en eller annen liten grunn til å bare ta ett steg til, se rundt seg, og huske på at for deg selv og for andre så det viktig at du finnes.